Hei, Gud, han er kjærlighet. Han er så glad i deg. Han elsker med en sånn utrolig sterk kjærlighet. Han ser deg. Og pappa Gud er den som har virkelig skapt verden. Og han elsker deg med en uendelig kjærlighet. Og det står her i Efeserne 2:10. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud forut har lagt ferdig for at vi skulle vandre i dem. Gud har lagt gjerninger ferdig for deg, så du kan få lov til å vandre i det. Så fortsett med å søke Gud, kall på hans navn, og han vil svare deg. Hei, Daniel Haddal her. Tusen takk for at du har fulgt med på videoene mine. Vi er Jesus-influencerne, og det her er... Manny Landy. Det her er... Levio. Stay tuned for mye bra innhold. Følg med videre!